hørte jeg stemmen til Jonathan, men den var ikke som ellers. Det var bare som en slags hvisking. Jeg blei så glad at jeg kunne hoppe til taket, for det var så herlig, alt som jeg fikk høre. Jo da, jo visst, det var sant, det der med Nangijala. Og tenk, det første han så da han kom til ryttergården, var et lite grønt skilt på grinda, og på skiltet sto det Brødrene Løvehjerte. Roy? Ja? Har du mulighet til å ta den siste setningen en gang til bare? Ja, det kan jeg gjøre. Og tenk, det første han så da han kom til ryttergården, det var et lite grønt skilt på grinda, og på skiltet sto det Brødrene Løvehjerte. Og det betyr at vi skal bo der begge to, sa Jonathan. Tenk på det. Bare jeg kom til Nangijala, ville jeg bli frisk med det samme. Og sterk og vakker og pen til og med. Like pen som du, spurte jeg. Penere, sa Jonathan.